Hva sand ville du ha valgt? Hadde det vært jeg, så ville jeg ha valgt begge to. Da får du nemlig et startkit fra Joyetech, Ego One. Vi skal ta en nærmere titt på den. Hei, velkommen til ismokers.net. Jeg har fått tilsendt et sett fra Joyetech, Ego One. Det sendte meg fra Smokeit.dk, som ønsket at jeg skulle gjøre en review på denne. Vi skal kikke litt på den og se hvordan den fungerer. Litt først med eska. Står informasjon på baksiden. Og litt reklame rundt. Dette jeg vil definere det som en blanding mellom et startsett og et sett for en viderekommende. Jeg skal vise etter hvert hvorfor jeg mener det. Modden ligger i eska så her. Tar ut. Så får du garantikort. En for så vidt ganske tjukk brukermanual, men det for han på veldig mange språk. Kort og greit hvordan du fyller juice og hvordan du setter sammen modden. Og i eska her så finner du en ekstra coil og 2 driptipper. Det er en vanlig gjennomsiktig, og så følger det med en som har metalllook, samme så selve modden. I eska her så er det da ladekabel, og veldig kjekt, for det følger med en veggadapter, sånn at du kan lade den i stikkontakt. Coilene som følger med er en 0,5 ohms coil og en 0,1 ohms coil. Det som er litt uvanlig med denne her i forhold til de fleste startkit, det er at den her han har en egen tank som du kan ta av. De fleste startkit så sitter jo tanken fastmontert på modden, og du kan kun bytte coil. Men her kan du faktisk sette på en annen type tank hvis du vil. Tanken den har justering for lufting. 2 slotter nede. Det er en bunnfullt tank. Så sitter coilen der. Og du ser fylling av juice i ytterkant, ikke i senterhullet der. Tanken den har 2,5 milliliter kapasitet. Kategoriseres som en sub-ohm tank når du setter i 0,5 ohms coilen. Batteriet det er 2200 mAh batteri, så det holder til rikelig med damping. Lading er nede på i bunn. Det er vanlig 510 tilkobling. Driptippene det er vanlig 510. 10.
Vi skal ta og fylle den opp med juice. I dag skal jeg bruke en juice fra Icelander Liquid. Sunseeker heter den. En veldig frisk, god juice. Det er veldig viktig at du fyller på siden, at ikke du får juice ned i det senterrøret. Sette full på. Og skrur. Nå glemte jeg også å si at når du setter coilen i første gangen, er det veldig viktig at du primer den. Et par dråper med juice i eller i juicekanalene på coilen, og gjerne et par dråper inn i coilen. Fyll den med juice, og la den stå ca. 10 minutter før at du damper på den. For å slå på modden, så trykker du 5 ganger på fyringsknappen. Da vil du se at det blinker, det er ikke så godt å se nå, for nå har jeg ganske skarpt lys her. Men han blinker 5 ganger, og så i etterkant vil du se at det lyser rundt. Det lyset som er i knappen, etter hvert som batteriet blir dårligere, så vil det bli raskere og raskere blinking i lyset. Det er det eneste indikatoren du har på at det begynner å bli lite batteri. Justere opp airflowen på den. Med 1 ohms coilen som nå står i, så er han perfekt som et startkit. Da er han mer en mod til munn og munn til lungedrag. Du klarer ikke å dra et direkte lungedrag på den. Eller du klarer, men det er enklest å ta et munn til lungedrag. Justerer ned litt på luftinga, så blir det enklere. Jeg kan jo vise hvordan det blir på et lungedrag. Så det kommer med en gang mye mer damp. Men du må dra ganske lenge, og det er en liten luftpassasje, så det er litt vanskeligere å ta et lungedrag, men det går. Du ser, han har helt greit med damp til å være et startkit. Og smaken er veldig, veldig, veldig god. Han gjengir faktisk ufattelig godt. Jeg vil si at han er faktisk på høyde med en del av de større tankene som jeg har når det kommer til gjengivelse av smak. Vi kan prøve han med 0,5 ohms coilen, og så se forskjellen på de. Jeg vet ikke hvor godt det er å se. Du ser den ene den her har mye mindre hull i midten enn den coilen har. Der er 1 ohms coilen, og der er 0,5 ohms. 0,5 har et mye større hull i midten, noe som gjør til at du klarer å dra mer luft igjennom den. Coilen i senter.
og skrur til. Setter den på full lufting, og nå er det 0,5 ohms coil. Og som det står i papirene, blir han da beregnet som en sub-ohm tank. Du ser mye mer damp med en gang. Og nå er han faktisk så tett opp på en av de vanlige tankene som du kan bruke. Han leverer enormt med damp og smak. Du ser det. Så det her er virkelig en mod hvis du tenker deg å begynne med damping, der du vil ha det mest ultimate, for å si det sånn, så vil jeg absolutt ha gått for en Ego One. Der har du et startkit som er passelig når du skal begynne, og så kan du gå over til 0,5 ohms coilen, og du har en viderekommende mod som fungerer utmerket. Takk for at du valgte å se på ismakers.net. Hvis du ønsker å se mer av mine filmer, så husk å klikke på subscribe. Vanvittig bra med damp. Du skulle ikke tro at det var et så lite sett. Det her produserer som en skikkelig mod.